Petter Kristiansen, hvordan var det å spille for Viking i dag? Ja, det var deilig. Det var veldig deilig å kunne komme inn og gjøre en forskjell for laget og hjelpe med å få tre poeng. Ja, for det er du som har målgivende, er det ikke det, til Zlatko Tripic? Og for en scoring i tillegg, det var jo skikkelig uttelling. Nei, det er jo det man håper på når man blir skiftet inn, at man kan gå inn og være avgørende, så ja, det var virkelig deilig. Det har vært litt sånn inn og ut av laget. Synes du det har svart til forventningene dine den første tiden i Viking? Ja, det synes jeg. Jeg visste jo godt at det var et step up, og at der ville være klart mer konkurranse om spilletid, så det var også en av grunnene til at jeg var heroppe, at jeg ville presse meg selv enda mer, så ja, det har levd opp til mine forventninger, ja. Og nå, ja, det er lett å si det løsnet i dag, ikke sant, at det ville være en god kamp. Hva tenker du selv, er du i posisjon nå til å ta plassen på laget, eller hva tenker du om det? Jamen, det er jo ikke meg der skal vurdere det. Jeg prøver bare å gjøre det lige så godt med, når jeg får den spilletid jeg får, så håper jeg at det kan måske gi litt mer neste gang, så ja. Og i dag blir du spiss på deg, og du har sagt før du liker alt, og du spiller alle de tre fremme. Hva er de største forskjellene i Viking, utifra hvor du spiller, på kant eller som spiss? Jamen, der er litt forskjell i de forskjellige posisjoner på spiss. Skal man litt bare koncentrere sig om å være klar inn i boks, og har ikke så meget at skulle falle ned i mellemrum og kombinere, som man skal ude på indreløberne eller på vingen, så der er litt forskjell. Og hvis du kan velge, hvis jeg gir deg valget til neste kamp for Viking mot KFM, vil du spille spiss eller kant? Hva ville du valgt? Jamen, jeg velger ikke det. Jeg vil bare gerne spille. Ja. Så det er det samme for deg? Ja. Men det er godt, og har du hatt en fin ferie? Har det hjulpet deg å samle krefter? For du kom jo fra en lang sesong allerede. Ja, det synes jeg. Jeg har haft litt problemer i ferien med min ben, men det begynner å være bra nå, så ja, det har vært godt med meg for ferie. Det er bra. Det er godt å høre. Vi gleder oss til å følge deg videre, Petter, og gratulerer med scoringen sist på hjemmebane. Ja, mange takk. Ja. Takk skal du ha.